2019 har vært et flott år for gaming, med mange nye spill, enten det er helt nye ideer eller remakes. Men når det kommer til å velge topp 10 spill som jeg likte best, har det vært en liten challenge. Ikke nødvendigvis hvilket spill som skal være med på lista mi, men rekkefølgen. Men jeg har funnet en rekkefølge over de spillene som jeg likte best i 2019, og som jeg har hatt det mest morsomt med. Og det er ett spill som er helt klart mitt Game of the Year, men det skal vi komme tilbake til. Så let's get this over with, og her er min topp 10 Game of the Year for 2019. Vi starter lista med Cadence of Hyrule, Crypt of the Necrodancer featuring The Legend of Zelda, som er et rytmebasert spill, morsomt og spennende, men dessverre, siden det er flere spill å gå igjennom, så er det ikke bra nok til at det når høyere på lista mi. Men det er fortsatt et bra og morsomt spill, hvor du gamer som Cadence for å beseire en bad guy med navn Octavio, som har lagt Zelda og Link i søvn, som er dine andre playable characters, og siden spillet kom ut, har det fått en update som gjør Octavio playable. Link's Awakening på Nintendo Switch er en remake, som er blitt oppdatert til de moderne spillerne. Men jeg har dessverre ikke hjerte til å sette det høyere på lista, mest fordi det er en remake, hvor du er på en øy og må få fatt i instrumentene og vekke en veldig stor fisk. Det er fint å endelig få prøvd Link's Awakening, men det er nok ikke bra nok til at jeg personlig kan sette opp sammen med mine favoritt-Zelda-spill, som for eksempel Breath of the Wild, A Link to the Past, eller mitt favorittspill so far, Twilight Princess. Pokémon Sword and Shield er det nyeste spillet i Pokémon-serien, og Generation 8, som introduserer den nye Dynamax og Gigantamax abilityen, hvor Pokémon blir store, og dette er noe som kun er mulig på enkelte plasser, som da er Gymsa og i Wild Area. Grunnen til at det ikke kommer høyere på lista er fordi Dynamaxing gjør ting kanskje litt for enkelt. For dersom du bruker mye tid i The Wild Area, vil du få en haug med candy som du kan gi til Pokémon, sånn at de lever opp mye fortere, pluss at det er andre spill som jeg likte bedre. Dette spillet har charm. Det er morsomt, det er fargerikt, og jeg vil si at jeg likte det bedre enn Pokémon Shield. Pluss, denne reven Lucky er veldig god sin, og selv om det ikke når høyere på lista mi, så er det fortsatt et spill jeg vil anbefale deg å prøve, selv om det egentlig er en remake av Super Lucky's Tale, som er på Xbox. Er dessverre ikke så mye for meg å si, som ikke allerede har sagt i reviewen av spillet, så anbefaler jeg at du sjekker ut den dersom du ønsker. Det tredje spøkelseseventyret til Luigi kom ut i 2019, og jeg vil personlig si at det er bedre enn Mansion 2. Og jeg går fortsatt tilbake til det, every now and then, selv om det for det meste nå bare gamer online-del. Avspillet på grunn av at jeg er 100% ferdig med storyen. Det kommer ikke høyere på lista mi fordi det er spill jeg likte bedre enn Luigi's Mansion 3, men det fortjener virkelig en plass på min Game of the Year-liste, i hvert fall med tanke på hvor mye charm og personality dette spillet har i forhold til de to tidligere spillene i serien. Og så kan jeg nevne at du får tak i de to første spillene på 3DS, dersom du har lyst til å prøve dem først, før du gir det ut på Luigi's Mansion 3. Team Sonic Racing er det nyeste racingspillet i Sonic-serien, og er laget av det samme teamet som lagde Sonic & Sega All-Stars Racing og Sonic Sega All-Stars Racing Transformed. Og hele spillet har fokus rundt team, hvor hvert lag har 3 på laget, og hvor det også er mulig å kjøre uten team-mekanikken, med en story mode som har cutscenes lignende Sonic Rivals-spillene. Men grunnen til at det ikke når høyere på lista mi er
fordi det forsvant like fort som det kom ut. Dette var et flott spill, og er litt synd at de aldri kom med DLC på det. For dette er et perfekt spill for DLC, hvor de kunne ha lagt inn flere karakterer, baner og modes som har blitt gjort i CTR Nitro Fuel, og kunne vært med på å holde spillet fresh og interessant. Det å kunne lage sine egne Mario-levels er en fantastisk idé, og Super Mario Maker 2 er akkurat det samme som det første som kom til Wii U og 3DS, men med nye deler å bygge med, som for eksempel slopes, en ny gamestyle som Super Mario 3D World, i tillegg til at du kan game gjennom baner som er laget av andre fra verden over. Du kan også se hvor lenge du klarer å holde ut med Endless Challenge, og når du for eksempel klarer så mange baner, eller fullføre minst 100 baner i Team eller Versus-moden, så vil du få customs som kan bli brukt av din Mi. De har til og med fått en update som gir deg muligheten til å game som Link fra The Legend of Zelda. I januar 2019 kom endelig det spillet i serien vi har ventet på i så lang tid, Kingdom Hearts 3. Som er et spill jeg personlig likte godt. Selvfølgelig er det ting som kunne vært bedre, og ja, det er synd at ingen Final Fantasy-karakterer dukker opp i base-spillet, men hvis vi ser på verdenene som er representert, så er det de beste de noen gang har vært. Hver film er så bra representert, og jeg vil nok si at Pirates of the Caribbean og Toy Story-verdenen er de to beste. Men Big Hero 6-verdenen er den som er minst interessant, og definitivt den mest kjedelige av dem alle. Det jeg liker så godt med Caribbean-verdenen er ikke bare storyen, som er At the World's End, som er den tredje filmen i Pirates of the Caribbean-serien, men også hvor bra animert det er, og at du kan til og med seile med ditt helt eget skip, som er utrolig morsomt. Og jeg personlig kan ikke vente på Remain-DLC-en, som er like rundt hjørnet, hvor vi endelig får se Final Fantasy-karakterene. Det er ikke så mye å si om Tetris 99, men det definitivt fortjener en plass på min 2019-spilliste. Det er bokstavelig talt et Battle Royale-spill med Tetris, hvor du gamer mot 98 andre spillere online eller CPUs offline. Siden det kommet har du også fått litt nytt content, som for eksempel Team som kom regularly, og som er team etter Pokémon, Zelda, Mario, Donkey Kong, Kirby og så videre. Nylig kom det også en team-mod, hvor du gamer fortsatt mot andre spillere, men i team. Og det fine er at du kan velge hvilket team du vil være del av, ettersom det er 4 forskjellige farga teams for deg å velge mellom. Av alle spillene jeg har gamet i 2019, så er CTR Nitro Fuel definitivt mitt favorittspill for dette året. Og siden jeg lagde min review på spillet, er det blitt lagt til masse nytt content. Som for eksempel en ny mode som er Ring Rally, hvor du skal kjøre gjennom så mange ringer du kan før tiden er ute. Og med over 20 nye karakterer, i tillegg til at nå kan du bruke hvem du vil, i hvilken kjørestil du ønsker, enten det er speed, acceleration, balanced, turn eller drift. I tillegg til nye baner å kjøre på, hvor jeg tror jeg må si at Prehistoric Playground og Ninas Nightmare er de beste hittil. Så det var min personlige liste på mine favoritter for 2019. Men nå er det deres tur. Hvilke spill var det dere likte best fra året som gikk? Basert på alle spillene som ble sluppet ut i 2019. Skriv det ned i kommentarfeltet. Og så kan jeg nevne at min favoritt-anime for 2019 er My Roommate is a Cat, mens favorittfilmen er Avengers Endgame.
Så ikke glem å abonnere på kanalen og hjelpe meg å nå 1000 abonnenter, og husk å trykke på bjella, så får du varsler når det kommer nye videoer. Og så håper jeg dere hadde en fin 2019, og at 2020 blir enda bedre. Godt nyttår!